Alle glemmer jo innimellom, det er helt normalt. Hukommelsen vår er sårbar, og den er jo forskjellig fra person til person. De har vel ikke kjent på at man blir glemsk når man har sovet lite, er stresset eller skal jobbe med et Becha-Kucha-foredrag. Men demens er en sykdom som får man til å glemme mye mer enn normalt. For eksempel så kan det bli vanskelig å kle på seg, sette på en kopp kaffe eller handle i butikken. Og hva er det da som egentlig skjer i hjernen? Akkurat nå, mens du ser på denne presentasjonen, så jobber hjernen din med å prosessere informasjon og lagre den. Inne i hjernen så har du celler som er avhengige av å kommunisere med hverandre, for å sende tanker, minner og ferdigheter til de riktige delene. Det gjør de ved hjelp av synapsene, som sammen danner et imponerende nettverk av koblinger. Ved demens så brytes disse koblingene ned, slik at signalene ikke sendes dit de skal. Demens er en sykdom, ikke bare en naturlig del av aldringen. Demens er en fellesbetegnelse på flere hjernesykdommer som medfører kognitiv svikt og flere andre funksjonstap. Trolig er det mellom 80 og 100 000 mennesker som lever med demens i Norge, men dette tallet er anslått å mer enn dobles om noen tiår, hvis vi ikke klarer å finne en behandling. Og så rammer jo sykdommen alle disse 300 000 pårørende også, som opplever å miste sine nærmeste gradvis. Det finnes ingen behandling som kan stoppe eller forsinke sykdommen. For å knekke demenskoden så trengs det forskning, og det finnes neppe en enkel og enhetlig årsaksmekanisme til demens. Dermed så er det lite sannsynlig at en enkel forsker skal kunne løse demensgåten. En kompleks sykdom trenger innsats fra flere kanter, ulike miljøer og forskjellige deler av menneskekroppen. Så vær så min brikke i puslespillet. Flere studier har senere tid vist at D-vitamin og demens henger sammen på en eller annen måte. Men vi vet jo ikke om det er årsaken eller konsekvensen av sykdommen. Kan det være sånn at demenspasienter spiser mindre og går litt mindre ut? Vi har inkludert 580 pasienter over 65 år som er blitt utredet for hukommelsesplager i Oslo-området. Av disse så hadde en tredjedel suboptimale vitamin D-nivåer, altså mindre enn 50 nanomol per liter. Bare noen få, altså 4%, hadde D-vitaminmangel definert som mindre enn 25. Men det er noen som mener at vi trenger høyere D-vitaminnivåer, slik som 75 nanomol per liter, og da ville 70% av våre pasienter hatt en mangel. Vårt materiale har omfattet hjemmeboende norske pasienter fra Østlandet. Omtrent halvparten hadde demens, primært Alzheimers sykdom, og halvparten hadde enten subjektiv hukommelsesvikt, eller det vi kaller for mild hukommelsesvikt. Vi fant overraskende ingen forskjell i D-vitaminnivåer mellom disse grupperne. Alle pasientene i studien hadde gjennomført et omfattende testbatteri med undersøkelse av forskjellige kognitive områder, samt noen tester for neuropsykologiske symptomer. Alle analysene ble selvfølgelig korrigert for både kjønn og alder, utdanningsnivå og kjente sykdommer pasientene hadde i tillegg. Det vi fant var at de med høyere D-vitamin, de hadde bedre oppmerksomhet og bedre arbeidshukommelse. De hadde bedre mental fleksibilitet, blant annet målt via tester som måler mentalt skift, altså hvordan klarer du å skifte mellom tall og bokstaver, sånn som i denne testen her. Dette er også i tråd med funn fra tidligere studier. Vitamin D er en gruppe steroidlignende hormoner som virker på vitamin D-reseptoren, som er ansvarlig for genmodulering av cellene. Denne reseptoren finner vi nær alle celler i kroppen, men det finnes spesielt med høy tetthet i hjernen. Hypotesen om at D-vitamin kan påvirke hukommelsen støttes av forskning som viser at personer med visse mutasjoner i denne genreseptoren har økt risiko for å utvikle Alzheimers sykdom. Kan da D-vitamin være bidragende i utviklingen av demens? Kan det være sånn at D-vitamin demper betennelsen i hjernen, som da igjen fører til demensutvikling? Kan det være sånn at den D-vitamin du måler i blodet egentlig ikke stemmer overens med det man finner i hjernen? Kan det være sånn at de med
mutasjon er D-vitaminreseptorer kanskje trenger høyere doser av vitamin D. Vi inkluderer nå 250 pasienter over 65 år. Halvparten av de er kognitivt friske, og halvparten er pasienter som utredes for hukommelsesplager. Og vi sammenligner blod og spinalvæske på disse pasientene, på disse gruppene. Vi planlegger også å analysere for mutasjonen av D-vitaminreseptoren i begge gruppene, og så planlegger vi å måle graden av inflammasjon i hjernen via cytokiner og såkalte demensmarkører. Og dette håper vi skal gi oss svar på noen av de spørsmålene vi har stilt. Denne kontrollgruppen, disse kognitivt friske eldre, de inkluderer vi via et veldig godt samarbeid med kirurgisk avdeling her på Lovisenberg, og det er pasienter som da skal opereres for hofteslitasje i spinalbedøvelse. Og da bistår også anestesilegene oss med å ta disse prøvene. Det er da opprettet også en biobank på Unge Vetlesens institutt ved hjelp av våre dyktige bioingeniører, som håndterer prøvene fra både blod og spinalvæske, og alt dette materialet fryses der ned samlet til vi etter hvert skal analysere alle analysene sammen. Demensforskning er et teamarbeid der mange forskjellige brikker må falle på plass før vi kan se lys i enden av tunnelen. Vi håper at D-vitaminbrikken kan være et viktig bidrag til denne jobben. Takk for meg.